En rik bokproduksjon kommet fra Grønnosets hånd. Solide monumenter i norsk litteratur av dalenes og skogenes slitere, men også reportasjebøker fra andre miljøer. Stort opplag fikk særlig Anna fra Ødemarka. Isteren er en av de store sjøene i disse veldige fjelltraktene mot svenske grensen. I skråningen opp fra sjøen på vestsida ligger den gamle ødemarksgarden Haugsetvollen. I dag bor Anna alene her. Omstreiferårene langs norske veier sammen med Langkarl for 50 år siden, det er minner hun helst vil glemme. Det var en tid uten trygghet, fylt av motganger og selvutslettelse. Vandringen endte på Haugsetvollen. Her opplevde Anna den siste fornedrelse fra Langkarl. Han solgte henne til Haugsetvollen for 300 kroner. Ja, det fikk vel noen 100 kroner en Karl. Og i dag, og han hadde vel fått mer penger, sier han. Ja. Så du er faktisk kjøpt hit til Haugsetvollen du da? Ja, for å si så. Ja. Kan du minnes første dagen du kom til Haugsetvollen? Å ja da. Hvordan var det? Ja, det er ikke godt å svare på det. Kunne tenke mye, vet du, komme på et slik sted. Når på året kom du her? Jeg kom den 30. april på 1928. Ja. Hentet de deg? Nei, jeg kom basen på sjøen. Med snøvattnet langt opp av legget. Hadde du mye med deg? Ingenting. Nei. Ingenting. Grønnoset fikk store bokopplag her i landet, men for eksempel boka om Anna ble oversatt til 16 språk og fikk store leserkretser i mange andre land og på flere kontinenter. Ja, jeg tror det måtte være et stoff og en livshistorie som traff liksom den norske folkesjela. Og dette at hun selv fortalte at hun var solgt for 300 kroner. Det var nok en bombe som kom rett ned i vår nye tid. Og kanskje dette også da, dette harde livet hennes og miljøet, ødemarka og villmarka, og at det da var en kvinne som sto midt oppi alt dette harde. Jeg tror det måtte virke slik at det grep folk veldig. Og så dette med Anna, at hun var jo så positiv, var så glad i å hjelpe andre, og hun brydde seg om andre, og dette ga henne så mye. Så jeg husker en kveld vi satt på Haugsetvollen, og hun liksom summerte opp litt av livet sitt. Og da synes hun sluttet så fint, hun sa noe sånt som at jeg har hatt et rikt liv, jeg er et lykkelig menneske, sa Anna. Og det tror jeg, dette varme og sterke som ligger i dette, det tror jeg det norske folk likte å høre. Musikk.